far, far place. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag er vi tilbake med en ny video med Happy Wheels. Ja, i dag skal vi spille mer Happy Wheels, som vi spilte her om dagen. Og vi skal rett og slett se hvordan det går, men hvor langt kom vi forrige gang? Tok vi bare til Sword... Tar vi da den, tror jeg? Jeg vet du tok Sword Flow, jeg tror det var det vi avsluttet med forrige gang. Der, vet du, har vi en map jeg ikke har tatt, ok. Ja, det her, akkurat dette greiene her, er jeg elendig, ass. Ja, jeg er ekkelig elendig i det. Ok. Vi prøver en tre ganger cirka. Escape. Nei vel, da må vi gjøre det på en god gammeldagsmåten. Okay, vi prøver en gang til. Hvorfor funker ikke escape-knappen min? Det er litt småirriterende egentlig. Nesten. Nå er vi såpass nærme, så nå har jeg lyst til å klare det. Det går greit. Litt skrubbsår. Det tåler alle. Alle tåler et skrubbsår. Herregud. Lever jeg? Jeg lever. Nei, jeg orker ikke å drive og trykke meg ut. Nei. Det skjer bare ikke. Kom igjen da. Siste forsøk. I freaking did it! Next level. Den var forresten, no need to raid, save replay if you want. Ah, suckal noob. Mother Trucker Demo. Take this bad boy out for a spin and wreck havoc through the city. Can you tame this beast? This is just a demo, so please raid and leave a suggestion for the full version. Brofist appears and bless your face to Tabascus. Bubbis Daku Ein. Okay. Er det noe jeg liksom skal gjøre, eller skal jeg bare kjøre over det jeg ser? Fordi jeg holder bare space. Oi, det legger greit da, eller? Vi har med oss litt på slep. Åja! Jeg lå ut på der. Det er egentlig litt funny. Kill the target. Happy Elio. Den har vi spilt før. Men vi kan ta den igjen, og se om vi får en... Hvorfor døde ikke han der? Der ja! Flink! Vi prøver neste da, Rainbow Fall. Enjoy the colors, rate if you want. Sorry for the language, I'm not English. Rain. I'm happy editor. Og det tok, jeg husker ikke. Nå brukte jeg litt lang tid på lov der. Come on, bra. Ok, åja, det er sånn her, ja. Jeg prøver jo alltid å komme over her, for det er det som er gøy. Kommer jeg over? Det som er litt irre her på slutten da. Faen, den var evig lang, ja. Jeg klarte den. Antageligvis kjappere enn det jeg skal, for jeg skal egentlig følge den hele veien her. Men, who cares? Glass break. Wow. Diego Maestro. 3-4. Level 1 noob. Level 1 bad. Nei, level 2 bad. Not good. Not, ja. Good. Pro. Excellent. Du fader, det var dritt enkelt. Jeg trengte ikke rygge. Chuck Norris. Glass rotating, level 2. Det er ikke noe vanskelig. Give me some challenge here, mister. This is too easy for my face, yo.
6 bottles, noob. 12 bottles, not good. Ok, dem har man faktisk rygge på. Ok, så rygger vi. Åh, det er sånn, det er sånn irriterende, fordi du går sånn. Oi, jeg brakk en arm. Who the fuck, ja? Jeg vil ha over de to flaskene her, ja. Sånn, ja. Flink! Ok, neste. Danja, vi tok en del. Klarer vi nå? 1, 2, 3, og... Ja, da. Er ikke det bare å kjøre, egentlig? Nei, det var det ikke, nei. Kjør. Glass full. Noob, not good, excellent, pro. Chuck Norris. Ja, for god for Apple, vil jeg si, ass. Superman vs. Harpoons. Fly, ja, fly! Lance Marvin. Ok, set. Superman! Superman, Superman, Superman. I lost my arms. That wasn't meant to be. Mindbridge. These levels is pretty difficult to beat, but fun to play. So thank you for playing and rating 5. Jesse9723. Winner of my last game, I don't know. Helsike. Nei, nu jævler. Dette er ikke akseptert. Oi, det var ikke meningen. Vi går inn igjen. Åh! Chuck Norris! Det var lett. Jetfall fix. Last jetfall, I made headcons in left in the map, and when people get them, I would make it freeze. I don't know why, but this is fixed. Hope you enjoy it. A Raphael. 1, 2, 3. Vi kjører den med. Ja, det tror jeg var den beste. Se, jeg er så sterk at jeg holder den igjen bare. Så enkelt er det, vet du. Nei. Backflip Master Pro. Så det da. Nei. Så her bare kjører en backflip, en 360 big spin og sånn, så klarer du den. Level ass. Åh, snap. Det gikk bra. Ok, jeg tror jeg har et... Wow, det var litt langt for den lille der. Ok, det er bare masse små, det er bare puslinger. Der kommer det et par store. Og det klarte vi faktisk leveren. Beast! Exit menu. Vi kjører neste. Matrix Kitchen Hard. If you're smart, you will find out there is a way to not get stabbed at all. Have fun and rate 5. Gorilla Bios. Er den som lager. Ok, vi prøver igjen. Ok, ja, det her skal jeg klare uten å helt tatt bli skadet, altså. Ok, ikke sant. Nei, jeg døde! Oi, sorry, sånn. Jeg klarte det. Vi klarte det, da går det greit. Det holder! Matrix. Survive, a product gamer. Ok, det er akkurat den samme, så den bare dropper vi. Zombie defense, kill them all. Play as fat black guy. This is a fun level where you have to kill the zombies, old man. Good luck. Jeg regner med at jeg...
Okay. Grab the roof. Space. Press safe. Use up and down to move whole space to shoot arrows. Okay. Da kan jeg egentlig bare gjøre sånn, da. Oh! Right in the bowl sack. You're not getting past this, you know. You're never getting past this. You're never getting past this. Wow. Hi-ya. Oh, right in the face, you know. Oh, right in the battle. Nei, jeg bomma. Right in the battle. Nei, det var rett tilbake, for å si det mildt, da. For å si det. Han tar med oss rundt og kaster over på den siden. Butt click kick the... Oh yeah, en til. Oh yeah! Han traff oppå der. Oh! Han kaster tilbake. Ok, den lyden kan vi skru av, han bare irriterer. Det er bare å slå til hodet, men så dør dem. Skal det komme flere, eller? Nei, da stopper vi der. Zombie shooting. Please rate and make awesome replays. Viki. Okay. Boom. Bitch. Boom. Boom. Oh, you got his head. You got a double head, you know. Boom! Boom! What? 4 ammo left. Okay, we can do this, we can do this. Boom! Boom! Oh, jeg har 2 ammo igjen. Ikke det heftig shit, brorsan? Castle Siege. Hey guys, I'm going to make a few series about castles and all that sort of crap, but I made this fun. Just for fun, so you can raid whatever. It can be very hard if you're not very good at with irresponsible dead. You're rage quit. Eller, I can't damn. Så det her vanskelig level. Okay, vi bare... Oi. Attack. Og så sto det etter den der, men bare... Samme det vel, bror. Ok. Nei, ikke den levelen her. Det var dritvanskelig. Beklager. Åh, nei. Åpent. Åja. What? He's not here? Maybe he's out that window. Whee! You can't get to the... Kjøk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 j
Det der ser ut som han pisser, vet du? Så det ser veldig rart ut. Vi prøver en gang til. Vi skal klare det her. Oi! Ok. Hvor lenge har vi rekordet? Jeg har faktisk rekordet 15 minutter. Og det betyr at vi fortsatt må prøve å gjøre flere lever her. Dette blir da siste. Squeeze him. Haha. Du mistet bena, du gjorde ikke jeg. Hvis du dårlig lurer på grunnen til hvorfor jeg har lyst til å spille Happy Wheels, det er ikke for å herme etter noen. For det har jeg hørt mange YouTuber som hører han. Du må herme etter ditt og denne, ditt og denne. Nei, det er ikke det. Jeg synes det er artig å se på folk spille Happy Wheels selv. Sånn som Daniel Lange. Rett før vi går denne her, så satt jeg altså på Daniel Lange spille Happy Wheels. Og det er gøy. Apoids er gøy. They trapped you. To find out what happens. Raid 5. Ok. Raid 5. Åja, stemmer det. Det gir jeg ikke nå. Men, uansett folkens. Tusen takk for å se på. Legg en like, kommenter og abonner. If du likte denne videoen. Og gjerne del den til venner. Og favorite. Og gud vet hva. Så prekkes vi i neste episode. Ha det.